Yoshi. Go, go, shake. Okay, let's see. Evil pillar på Yoshi. Han spilte Peach i sted, han. Jeg vet ikke, jeg så ikke sett noe særlig på han spillet. Okay. Jeg tror han spilte Mario. Nå er Mario mot Yoshi, da. Jeg vet ikke. Flash på Mario, Evil pillar på Yoshi. Tror du det kommer til å gå, skal vi starte recordet? Nei, vi starter. Nå starter jeg, sorry. Yes. No problem. Da. 2-1. Ja, da er det EVP på Yoshi mot Flash på Mario. Oi, banket på sidebeam til Yoshi. Og knuste alt skallet. Oh, no nice hovering up here, eller forward som treffer Mario. Air dodge. Oh, det er en smash. Slå den rett ut av sidebind. Åh, da hadde ikke noe hoppet heller. Det tok tidlig stå. Det kunne kanskje vært en grab der. Det er litt rart, for vanlig får Morten veldig ofte grabs etter shields. Ja, han slo meg akkurat som Mario i sted, så jeg er litt... You feel the pain, ikke? Ja, jeg ledet 1-0, og så tappte jeg 3-1. Story of today. Led min første game, tapper resten. Vinne gjør ingenting. Veldig light armor til Yoshi. Jobben opp uten å ta noen skader. Her. Ja, ta. Freyde smashet der, ingen hjelper. 3-1. 151%. Det er så stakk. Det er da... Et stokk ledelse nå til Flash over Evil P. Åh, han er hopp. Er det da? Nei. Ja, det var første game. Åh, han er Mario. Hva kommer Evil P til å bytte ut nå, tror jeg? Det blir da Peach på Evil P. Det er riktig om at han spilte Peach tidligere, så... Det er hvilken bane du går til. Trekk i! Green Hill. Som vi da ser, dette er fordelen av Austin på Peach, for du spiller litt Peach. Hvordan er det på den banen her på Peach? Jeg spiller ikke så mye Peach. Men litt eller annet, du spiller jo alt, så du kan litt om alt. Jeg vet ikke, jeg. Du har jo ganske grei... Alle baner er bra for Mario. For alle baner som har... Alle baner som har noe han kan walljumpe på er veldig bra. Han kommer til å lette opp. Men Mario kan walljumpe Beer Request sin flamme, og så walljumpe igjen, da. Veldig litt tune-up game her av Evil Bear. Ja. men det er den, oi. Happe til det, altså. Jeg har tapt en friendly siste mot Peach, på grunn av først Stitches og bombe. Falt. Snur seg for å komme ut av kombo. Snur seg for å komboe. Du har lyst til å heere Mario med å sparke opp og vise kjørtet. Nei, kjørtet. Oi. Nei, det er den beste down-titten i spillet. Peach in her lyden. Yes! Klassiske lyd, ikke? Halv. Group startet bare halv ett, var det ikke? Bommet kappen på turnupen. Men pillene gjør så mye mot turnupene. En turnup tar veldig lang tid å kaste ut, men pillene kommer ut hele tiden. Hva er jump? Åh, nå! Stakings!
Oh, det er nesten dunket kommet. Grab, burde med turnen til. Nei, hva får du? Throw og down tilt til fish, beste moves in game. Samme lydeffekt. Hva får du opp ned til? 105% er ikke så bra ut nå. Gjør ikke det. Åh, går unna dash attacken. Finner midt i flagget, og down. Nice. Nei, 2-0. 2-0 til Smash. Nei, til Smash. Jep. Du spiller Smash. Nei. Så er det enda en custom skin her da. En Ness med den onde øyne. Snitte. Men du har vant du. Du spiller mot Lil Nock, Kirby. Hæ? Nice. Bra, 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 bra. Dette er den beste sangen. Oh, dash, dash. Kombo, kombo, åh! Oh. Oh, dunk ned. Hva ble det nå? Ikke feil til grab. Oh, bare om jeg hadde sett andre veien, hadde kanskje lukket. Nice, neutral cover. Oh no! Oh! Oh! Oh, oh Ryan, holdt på å finne seg der. Oh, kom og snakket opp. Jeg har slått. Bare min short opp. Nå kan jeg opp. Jeg ser tilbake på bakken. Nå blir sparket ut av Mario. Kom på å grepe. Litt mange der bommer. Spalt 3. Det er sånn at jeg kan bli punishet. Det er ikke sånn at de gjør så mye for lave prosenter. Prøvde på Superman Punch med bomma. Jeg har smerten til Mario. Ganske lang range back enda. Ja, bena sklir jo til Nissan. Hvis du ikke hadde hatt den da. Oh, twist-spalt er back here. Nice. Den drev ganske tidlig opp over de Yoshi's Story, er ganske liten. Ikke feil smash. Det var litt ben ned da, Anders, mot pillene. Ja, det burde gå, selv om det ikke ser ut til å være magisk, men egentlig er det flammer, ingen. Ja, det vet du. Det er derfor det er veldig litt bruk av det, så det er jo gitt. Ja. Åh, nei! Fastball dunker rett ut av vann. Roy! 2-1. Det er flash. Det er Morten igjen. Nå har jeg switchet Evil Pity til Roy, da. Metroid Lab. 3, 2, 1. Go! Men, hvor synes du man kan bytte av karakterer etter at han vant, til man vant? Hvilken løsers er det her? Nei, løsers, ja. Det er... Løsers 3, ja. Fikser vi det så sent inn i matchen, da, bedre ingenting. Det er S3, gant. Ok. Sånn. Oh! Good dift for nå, for nå. Hvis du spiller mye Roy, hva synes du om Roy spiller til Evil P? Ja, hvor du... Jeg har ikke lyst til å judge, men... I don't judge. Oh! Nydelig smash! Har du tekker rollen til venstre? Oi, den kommer tilbake til ledge. Personlig synes jeg at Roy burde hoppe litt mer, men det er bare mye playstyle da, men... Ja, du møter jo vinneren av dette paret. Ja, nei. Jeg tror han hadde hoppet det, men... Da er Evil P på tournament stock. Mhm. Ja. Hva er det tournament stocken til Evil P? Barnevakt. Scouter? Ja.
Over 9000. It's over 8000. No. Sånn ikke her. Det jo egentlig 8000. Ja. Men det lettere å si 9000 igjen. Oh, wave land. Oh, nesten. Vi ser om han får noen games med piller da, eller? Oh! Ja, da var det stokken da, og det mest etter. Good games.